السلام عليكم. اليوبا يسكبر لي فنتلي تتيل صوت على هنا معكم. السلام عليكم اليوبا. Ni är hjärtligt välkomna till Shifa-institutets föreläsningsserie under Ramadan. Varje söndag träffas vi här i detta forumet där någon av våra fantastiska föreläsare håller i en föreläsning med ett tema relaterat till hälsa och välmående utifrån ett islamiskt perspektiv. Vi hoppas att ni alla har en berikande Ramadan inshallah. Må Allah subhanahu wa ta'ala acceptera er fasta och era goda handlingar. Mitt namn är Feiza och jag kommer att vara moderator under dagens föreläsning. Jag är själv medlem i Shifa-institutet och en ära att vara med er alla. Vi är väldigt glada över att så många av er här har visat intresse för dagens föreläsning och under Ramadan. Det är verkligen en ära att få möta er alla och dela denna stund med er. Vi vill också tacka för möjligheten att genom våra föreläsare kunna sprida kunskap och visa på den bredd som finns inom hälsa och hur olika professioner kan arbeta inom hälsa fokuserat på olika sätt. Vilket är precis det som Shifa-institutet vill främja och skapa i vad vi kallar en hälsoplattform för och av muslimer. En plattform där vi arbetar interdisciplinärt och där olika professioner möts och arbetar tillsammans för att främja en god hälsa för muslimer. Vi arbetar ur ett holistiskt perspektiv och vill främja normaliserandet av frågor som rör psykisk, social, fysisk och andlig hälsa inom den muslimska umman i hela Skandinavien och alla nordiska länder. Dessa fyra olika ben, psykisk, social, fysisk och andlig hälsa är också något ni kommer få smakprov av under våra möten på Ramadan, i Ramadanserien. Idag har Shifa-institutet lokala utskott i Sverige, Danmark, Norge och Island. Och snart, inshallah, även i Finland. Shifa-institutet är också en del av den internationella organisationen International Students of Islamic Psychology, ICIP, som har utskott i cirka 30 länder och medlemmar i över 90 länder och verkar i hela världen. Ni som är intresserade av att engagera er får väldigt gärna ta kontakt med oss i våra sociala medier eller per e-mail. Det är som sagt oerhört oroligt att se att vi är så många syskon som brinner för dessa frågor som rör hälsa och läkande. Jag och hela Shifa-institutet vill verkligen tacka er för ert engagemang och för att ni är här idag. Kort om praktiska saker att tänka på under föreläsningen är Shifa, vi uppskattar om ni kan ha era mikrofoner på mute under föreläsningen så att era bakgrundsljud inte stör föreläsaren. Efter föreläsningen öppnar vi upp för en frågestund och diskussion. Frågor kan under föreläsningen ställas i chatten eller i slutet av föreläsningen genom att klicka på symbolen räcka upp handen. Om man vill vara anonym med sin fråga går det bra att skriva i chatten privat till mig, inshallah. Alla föreläsningar kommer att spelas in och läggas upp på vår YouTube-kanal. Vi kommer att dela länken senare i våra sociala medier. Då välkomnar vi föreläsaren. Nu riktar vi vårt fokus till dagens föreläsning och säger hjärtligt välkommen till seriens andra föreläsare som kommer hållas av syster Mewi Shahid Dar som kommer att föreläsa kring grön Ramadan. Syster Mewi arbetar till vardags på Greenpeace i Norge och har ett stort engagemang för frågor som rör ekologisk hållbarhet. Syster Mewish är dessutom ledare för Shifa-institutets norska avdelning och sitter i vår styrelse. Vi är också oerhört tacksamma om att ha dig med oss ikväll, syster. Och med detta lämnar vi över ordet till dig, syster Mewish. Hjärtligt välkommen. Tusen takk, syster Feiza. Assalamu alaikum alle sammen. Så hyggelig at dere vil bruke verdifulle tiden deres på en søndag her. Jeg skal bare dele skjermen min med dere. Sånn.
Søster Faiza, kan du bekrefte at dere ser presentasjonen nå? Den syns bra. Ja, så bra. Ja, som søster sa, velkommen til dagens foredrag om en grønn ramadan. Jeg tenkte at jeg kort skulle fortelle litt om meg til de som ikke kjenner meg fra før. Jeg har min bakgrunn fra den humanitære sektoren. Og har alltid engasjert meg i samfunnsnyttig arbeid. Men likevel var ikke klima- og miljøsaken det som jeg var mest bevisst på før lanseringen av FNs klimapanels rapport i 2021. Og det hele startet med at en klimaengasjert tidligere kollega hadde skrevet et innlegg på Facebook, faktisk, i forbindelse med rapportlanseringen, som gjorde et sterkt inntrykk på meg. Det var en kombinasjon av på en måte, det som han hadde skrevet. For han hadde nylig blitt pappa. Da skrev han noe som var veldig sånn forståelig da, for folk som ikke forsto denne saken så godt, sånn som meg. Og så hadde han på en måte skrevet det veldig emosjonelt da, om at han nettopp hadde blitt pappa, og pga. den problematikken så hadde han problemer med å sove om nettene fordi at situasjonen var på en måte såpass prekær. Så det var en kombinasjon av klimarapporten og at jeg oppdaget litteratur om koblingen mellom islam og miljø. Og klimamiljøet som gjorde at jeg bestemte meg for å gjøre en innsats for denne saken. Og det var dette engasjementet som et halvt år senere førte meg til jobben i Greenpeace. Og i takt med at jeg ble mer bevisst, altså miljøbevisst, både gjennom jobb og privat, økte også bevisstheten min rundt forbruk. Jeg har blitt mye mer bevisst på både hva jeg spiser og de ødeleggende effektene av forbruket vårt i denne delen av verden. Ettersom vi har veldig høyt forbruk, noe som jeg vet veldig mye om. Og jo mer bevisst jeg ble, jo mer kunnskap søkte jeg om dette innenfor islam. Jeg ble overrasket over hvor stort verdioverlapp det er, faktisk. Spesielt når det gjelder grunnprinsippene i den hellige måneden ramadan. Og enkelt forklart, da, så dreier det seg om at menneskelig aktivitet, altså klima- og miljøproblematikken, da, det handler om at menneskelig aktivitet overskrider det planeten vår tåler. Noe som skaper en ubalanse som fører til endringer i klima og miljø. Tørke, voldsomme stormer, hetebølger og flom tvinger millioner av mennesker på flukt i store deler av verden, og klimaendringene går raskere. Og blir mer intense. Og noen av de trendene er umulige. Allerede blitt på en måte umulige å snu, da. Så skummelt som det er å tenke over. Og klimaødeleggelsene gjør at også økosystemene endrer seg. Og det er alvorlig fordi at vi mennesker er avhengig av et bærekraftig naturmangfold. Med et bærekraftig artsmangfold for å kunne overleve på denne jorden. Så vi er på en måte avhengig av resten av skapelsen, da, kan man si. Og de som ofte rammes hardest av dette, er store deler av den muslimske verden. Og derfor er det kjempeviktig at vi ikke bare tar del i denne diskursen rundt klima- og miljøendringer, men tar en aktiv del i denne kampen. Og koblingen til islam, kan man spørre. Hvor kommer den fra? Og til syvende og sist så kan man jo på en måte si at det handler mye om det her med tawakkul, ikke sant. At det at alt som skjer for oss troende, så er det feir i alt. Uansett på en måte hva det måtte være. Og også denne problematikken på mange måter, da. For det gir oss muligheten til å på en måte ta den rollen som vi har som ivaretakere av skapelsen. Og religionen korrelerer ofte med, og koblingen tilbake til Shifa også, med det her, er at religionen korrelerer med positiv mental helse. Fordi at vi vet at religion medfører perfeksjon i form av godhet, rettferdighet, purity og alle disse fine tingene. Men i vår tid så er vi mennesker i dyp ubalanse, kan man argumentere. Vi eksisterer i en tid av ubalanse. Ingenting føles rat al-mustaqim, og ingenting kan karakteriseres som misan. Og vi er på mange måter ofre av modernitet, som gjør at vi er litt sånn disorientert og uten sakina, da, altså harmoni og fred. Og et tegn på denne ubalansen i det moderne samfunn kan jo også anses som fremveksten av angst og depresjon, som vokser i takt med liksom, forbruket vårt. Så på mange måter utad, og materielt, så har vi det
har vi på en måte aldri hatt det bedre, men innad da, så er tilstanden en helt annen, og vi flyter i mange måter i et hav av på en måte intet. Og den hellige måneden Ramadan er en spesiell tid for oss muslimer, det vet vi alle. Det er en tid for refleksjon, tilbedelse og gode gjerninger og fellesskap. Og denne fysiske fasten er jo på mange måter et uttrykk for en indre renselse, ikke sant? En annen sentral del av Ramadan er også å skape bevissthet rundt forbruk. Vi forsøker å flytte fokus fra det materielle til det åndelige. Og vi vet fra vitenskapen at fasting er koblet til positive helseeffekter, både fysisk og psykisk. Og vi er ikke skapt for å konsumere slik vi gjør i dag, rett og slett. Og når vi faster, så er vi tilbake i en tilstand, kan man si, som er mer naturlig for oss, både når vi ser på menneskelig evolusjon, men også fra et religiøst perspektiv. Og i sin essens så handler jo Ramadan, som dere allerede vet, om å begrense kroppen og la sjelen vokse. Men vi ser nå at kapitalismens klør har på en måte tatt fatt om denne hellige måneden også. Flere og flere kommersielle aktører har begynt å se på muslimer som en veldig kjøpesterk gruppe, noe de er, og målretter seg mot oss med elementer fra andre kommersialiserte høytider, slik som jul og påske og halloween og alle disse tingene hvor materialismen på en måte driver det frem. Og vi ser også i Ramadan at det nå er et stadig større måte fokus på ting som kalender, klær, altså mattrender og alle disse tingene. Noe som tradisjonelt sett ikke har vært en så stor del av denne måneden. Og jeg tror oppriktig at vi har veldig mye å lære da, av å reflektere over årsaken til at vi som fastende og tilbedende muslimer ikke skal konsumere. For når vi ber, altså når man utfører sin salat eller når man faster, så konsumerer vi jo ingenting. Vi er ikke forbrukere i det øyeblikket. Men hele tiden så blir vi presset til nettopp det, da, dette moderne kapitalistiske samfunnet. Og hensikten med dette foredraget er jo at vi tar et blikk tilbake på liksom visdommen fra eldgamle hellige tekster, for å gi oss retning, lære oss hvordan vi forholder oss til miljøet og bidra til å bremse effekten av klimaendringer, forhåpentligvis. Og islamsk etos integrerer troen med en livsstil som hensyn tar resten av skapelsen. Og i Koranen finner man prinsipper som bevaring, balanse og ansvar overfor økosystemene som vi er en del av. Selv om den islamske tradisjonen ikke rommer den moderne sekulære mot forestillingen av klimaendringer og miljøvern som vi er kjent med, så har den likevel en holistisk tilnærming til eksistens. Nå ser ikke jeg alle sammen, så hvis det er noen spørsmål og sånt, så må du face-to-face bare si fra. Kan ta det underveis. Og så har man også lov til å liksom, ta på unmute etter hvert, og så stille spørsmålene, så bare noter dem. Og vi blir jo nødvendigvis ikke fortalt at vi skal beskytte trær og natur, men det er en innebygd, altså det er innebygde anbefalinger om hvordan man skal te seg i Koran og Sunna. Det er en sånn underliggende forståelse av vår rolle som en del av verdens naturlige orden. Og på mange måter så er miljøvern, som vi kan lese i Koranen i Sura 40, vers 57, så sies det skapelsen av himmel og jord er langt større enn skapelsen av menneskeheten. Og det setter jo ting litt sånn i perspektiv, da, sett i kobling ned resten av skapelsen. Og denne koblingen mellom islam og bærekraft kommer til uttrykk i boken av den iranske filosofen Said Hossein Nasser, i en bok som heter Man and Nature, The Spiritual Crisis in Modern Man. Der advarer han at mennesker har brutt båndet sitt til naturen, og som et følge satt seg selv i en stor økologisk fare. Han klandrer, i likhet med mange andre, vestlig modernitet for å være materialistisk, autoritær og umenneskelig, rett og slett. Og han hevder at et tradisjonelt syn da, på natur og skapelse har blitt ødelagt, rett og slett. Og han mente at islamsk filosofi, metafysikk, vitenskap, altså vitenskapelig tradisjon,
i tillegg til kunst og kultur, understreker den spirituelle viktigheten av naturen i livene våre. Og ved å se skapelsen gjennom vår egen tradisjon, kan vi finne tilbake til denne koblingen igjen. Er noe som moderne på en måte, environmentalists ofte på en måte, kommer frem til da, som en konklusjon. En av hovedprinsippene i profeten Salah Salam sin holistiske miljøfilosofi er basert på læren fra Koran om Tawhid, og at vi er en del av skapelsen, og at den er en del av oss. Og vi kan ikke skade dyr og natur uten å skade oss selv. Og dette er spesielt viktig i ramadan, fordi vi kan bruke den hellige måneden til å finne tilbake til denne tilknytningen til resten av skapelsen. Og en liten sånn anekdote, en av de mest spirituelle og på en måte spiritually sånn profound opplevelsen som jeg har hatt under ramadan, har ikke vært i på en måte moskeen under tarawi eller mens jeg leste og reflekterte over Koran. Men en morgen etter fajr, da alt både utad og liksom inne var så stille at jeg la merke til kvitringen av fuglene rett utenfor vinduet mitt, noe som jeg aldri har lagt merke til før. Det sies at fuglene også samles til ibadah og gjør dhikr i morgentimene. Så denne morgenen var det fuglene som ledet, så var det på en måte fuglenes jamaat som jeg fulgte på. Og grunnen til at jeg forteller denne historien er for å påminne oss om at alt til syvende og sist er på en måte tegn, signpost, som peker tilbake til skaperen og hans enhet. Og det er en dyp og veldig sånn spirituelt liksom, profound sånn lærepenge i det, dersom vi er villige til å lytte, rett og slett. Og enda en viktig samtale som jeg tror vi er nødt til å ha det i ramadan, er hvorvidt maten vi konsumerer, kjøtt først og fremst, da, kjøttkonsum, er etisk produsert. For det kjøttet som vi konsumerer er ikke det samme kjøttet som forfedrene våre spiste. For de var på en måte nødt til å leve sammen med disse dyrene, og fikk en slags tilknytning, og da de slaktet disse dyrene, så måtte de ofre noe, ikke sant? Så de visste at et liv måtte gå tapt for at vi skulle kunne konsumere det kjøttet. Og i motsetning til det moderne kapitalistiske samfunnet, som reduserer skapelsen til bare liksom, ressurser som vi kan forvalte akkurat som mennesker ønsker, har vi et annet syn på skapelsen i islam. Som mennesker har jo en opphøyet posisjon som ivaretaker av skapelsen, men i islam har både dyr og natur rettigheter, og ikke minst en egen integritet som vi mennesker ikke har rett til å frata dem. Og vi er ment til å sameksistere i harmoni og balanse med resten av skapelsen. Det er fremdeles liten kjennskap til koblingen mellom muslimske samfunn og klimaendringer, fordi at disse bevegelsene er så nye. Og islam er den nest største religionen i verden, og ettersom det er en sterk konsentrasjon av muslimer i regioner som er spesielt berørt av global oppvarming, så er det først nå en voksende på en måte, global klimabevegelse i den muslimske verden. Blant disse bevegelsene så finner man Umma for Earth, som er en av mange initiativer som har vokst frem som et resultat av et voksende behov for å engasjere seg, spesielt i muslimske samfunn. Denne alliansen ble opprettet i 2020 og består av 22 organisasjoner over hele verden. Og fokuset deres ligger på å styrke samfunn og lokale miljøaktiviteter, belyse skjæringspunkter mellom islamsk tro og klimaendringer. Og de har som mål å heve muslimske stemmer i denne klimadiskursen, som ofte kan være litt sånn homogen i den på en måte vestlige verden. Og Greenpeace, som jeg jobber i, altså den MENA-avdelingen av Greenpeace, har også på en måte en egen ramadan-kampanje, for eksempel, som denne ramadan-kampanjen til Greenpeace Norden, da, som jeg har vært med på å lage, ble inspirert av. Så er det en del andre på en måte ideelle organisasjoner som fokuserer på å skape en grønn bevegelse i den muslimske verden.
Og så er det i noen på en måte, deler av den muslimske verden lærere som har gått i samarbeid med denne grønne bevegelsen og laget læreplan med mål om å lære unge om klima- og naturkrisen, sett fra et islamsk perspektiv. Og fremveksten av denne grønne islam bruker ungdommer og klimaaktivister et islamsk perspektiv for å bygge en kritisk bevegelse som har som mål å bevare og opprettholde miljøet. Og denne tilnærmingen tror jeg er veldig, veldig viktig, fordi den gir en dyp måte, redegjørelse for moralske resonnementer for miljøhandling, i motsetning til sekulære initiativer. Da. Så får man på en måte en moralsk på en måte, motivasjon da, for å ta del i det. Fra maten vi spiser til transport og energibruk, så er det på en måte enkle endringer som vi kan gjøre i hverdagen vår, som kan utgjøre en stor forskjell denne ramadan. Og ifølge den vakre religionen vår er vi utnevnt som sagt som Khalifatullah, som oversettes til stewards of the earth, og litt dårligere norsk oversettelse, ivaretaker av skapelsen. Og man kan på en måte se på det som et slags hellig ansvar, da. Som Allah har tildelt oss. Og i Koran og Sunna så finner vi utrolige ideer om bevaring. Og det er kun ved å tappe inn i denne rollen som khalifa, at vi kan utvikle løsninger som demper klima- og miljøproblematikken. Og jeg er overbevist om at vår umma kan spille en vesentlig rolle i å takle utfordringene som vi står overfor, ved å samarbeide med andre trosgrupper. Og bevegelser for å skape en levelig fremtid. Og så har jeg på en måte samlet sammen noen sånne praktiske tips. Hvordan kan man på en måte ta all den kunnskapen her da, og så implementere det i hverdagen sin? Så denne guiden kan dere også, hvis ikke dere allerede har sett den, kan dere også finne på Greenpeace sin nettside. Og det kan være enkle ting da, som oppbevaring av mat, hvordan man oppbevarer maten sin, og være litt tankefull om hvordan man på en måte bruker materialer til å gjøre det. Satse på lokale råvarer dersom man har muligheten til det. Og det er vanligvis liksom ferskere varer også som har et mindre klimaavtrykk. Jeg vet at punkt nummer tre kan være litt sånn kontroversielt for veldig mange muslimer. Men man kan jo innimellom også prøve en kjøttfri diett, for eksempel, fordi produksjonen av kjøtt slipper ut store mengder av skadelige klimagasser, og er en av hovedårsakene, eller liksom en av måtene å liksom redusere avtrykket vårt på, da, på en enkel måte. Og bare for å motivere seg selv, så kan man føre en slags liksom, notatbok på det. Og hvis spesielt liksom, i lys av profeten Sølesenem sin sunna, som veldig ofte på en måte dreier seg om moderasjon og bevaring, så kan en veldig fin på en måte, ting være å tenke over liksom, forbruk av vann. For vann er en av de mest verdifulle ressursene som vi har. Og vanntilgang er på verdensbasis, så er det på en måte truet, da. Selv om man ser på det som en sånn uendelig ressurs. Så vi må på en måte prøve å bevare så langt det lar seg gjøre. For det påvirker ikke bare liksom tilgang til vann, men også liksom matsikkerhet i fremtiden og sånne ting, da. Og en kjempestor epidemi som vi har som mennesker i det moderne samfunnet, er plastforurensning. Og som dere ser her, så tar det ca. 400 år før en plastflaske, en engangsbrukt plastflaske, brytes ned i naturen. Til tross for at vi har et fungerende pantesystem. Og det har blitt såpass prekært at de siste årene så har forskere funnet mikroplast i både menneskelig blod. Så vi som mennesker har mikroplast i blodet vårt nå, så langt har det gått. Og i tillegg til det, så ble det i fjor så ble det funnet mikroplast i brystmelk, faktisk, hos unge mødre. Eller mødre generelt, egentlig. Man kan på en måte prøve å koble ut, ta på en måte et skritt tilbake fra alle måte, digitale og teknologiske devices. Og en av de viktigste tingene som jeg tror vi kan gjøre, det er å spre budskapet.
snakke med venner, bekjente, familie og kollegaer om denne problematikken. Og jeg pleier alltid å si at bevissthet, det er halve kampen. Og så har jeg samlet sammen litt sånn tips om litteratur og på en måte personer som man kan lese seg litt opp om dersom man er interessert i det. Jeg tror kanskje at det blir delt en lenke til en WhatsApp-gruppe i chatten. Og hvis dere blir med der, så kan jeg dele disse tipsene i den gruppa også. For det finnes en samling med 40 grønne hadis fra profetens tradisjon, som man kan på en måte se på og reflektere over, og forhåpentligvis implementere i sin egen hverdag. Det finnes en del, altså ikke en del, det finnes noe litteratur også som er veldig, veldig interessant, hvor at man går litt dypere inn i denne interseksjonaliteten mellom det her med bærekraft, økologi, klima- og miljøendringer, og islam, altså sett fra et islamsk perspektiv. Og da jeg skrev en artikkel om dette temaet i fjor, så gjorde jeg en del research, og da var Fazrul Khalid, som er en av de på en måte med bengalsk bakgrunn, holder til i UK, er en av på en måte de trailblazerne da, som på en måte var tidlig ute på dette feltet. Og har veldig mange fine refleksjoner rundt alt dette som jeg snakket om. Og i konklusjonen da, så kan man si at dette bygger på liksom dette konseptet fra Koranen om miseren, altså at alt er skapt i perfekt balanse. Og det er et tydelig kunnskapsgrunnlag i islamen dette, ifølge trostradisjonen vår. Så må denne harmonien mellom på en måte ulike aspekter av skapelsen opprettholdes både vertikalt og horisontalt. Det finnes lærdom om hvordan man kan handle i møte med miljøet. Og man kan jo også argumentere om at ikke bare kan vi komme nærmere Allah og vokse spirituelt ved å komme i kontakt med naturen igjen og resten av skapelsen, men at det dersom vi skader skapelsen eller overgår på en måte disse grensene av det jordkloden tåler, så fører det til spirituell sykdom hos oss også. Så igjen så peker alt tilbake til Tawhid. Og det var egentlig det som jeg hadde. Det tok faktisk litt kortere tid enn jeg trodde det skulle gjøre. Jeg var litt redd for at det skulle gå over tid. Så hvis det er noen som har spørsmål, så har dere god tid til å stille. Helt greit hvis dere ikke har spørsmål også. Du er ferdig med meg, hvis jeg forstår det. Ja, mashallah. Da takker jeg jättemycket, mashallah. Takk så jättemycket, syster Mehvish, for denne fantastiske föreläsning. Ska vi se her. Må Allah belöna dig. Och barakallahu fikum. Ska vi ta en frågestund? Jag vill också tacka alla som har varit med och lyssnat på och visat ett intresse för dagens föreläsning. Vi uppskattar er deltagande väldigt mycket. Om ni inte redan har ställt frågor i chatten så kan ni räcka upp handen också. Så kommer jag er ordet alldeles snart när det är er tur, inshallah. I can take this in English too. If you have not already asked questions in the chat, you can raise your hand and I'll let you know very soon when it's your turn, inshallah, to give the question for Sister Minhwish. Jeg tror det er en del nordmenn her, og de stiller ikke spørsmål. Så kanskje vi bare skal kalle dette et foredrag. Katrin has a, hun har en fin meddelande til deg, et fint meddelande. Takk så mye, søster Katarina.
Hvis det er det, jeg kan høre deg. Ok. Ni kan også skrive fråga ifall de vil være anonyme med frågan. Syster Meirish, vi har en fråga här från syster Heidi. Skulle du vilja svara henne? Så jag skrollar ner. Jag kan inte se spörsmålet. Har du möjlighet att läsa? Det är synd att det är vansinnigt att få tag i ekologiskt halal kött. I tag i. Okej. Någon tips om det? Fråga syster. Nei, jeg er helt enig med deg. Det er kjempevanskelig. Jeg har dessverre ikke noen tips, fordi at det er ikke noen gode alternativer til det, rett og slett. Det eneste som man på en måte potensielt liksom kan gjøre, som jeg vet at det er enkelte mennesker som gjør, som er veldig opptatt av ikke bare dette på en måte økologiske aspekter ved det, men også det her med etikken bak det, da. Det er folk som har muligheten til å ha egne dyr. Hvis man har på en måte en uteplass og kan slakte selv. Så det er det eneste alternativet som jeg vet om til sånn masseproduksjon av kjøtt. Dessverre. Hvis det var det som var spørsmålet. Vi har ikke fått noen annen fråga. Ingen som rekker opp handen heller. Jeg vil bare være sikker om alle har, eller om noen jeg kan stille en fråga. Ja, takk. Så syster Mefis, tusen takk for en gedigen föreläsning. Det var fantastiskt att lyssna på dig, Marshall. Du är otroligt kunnig och jag tycker väldigt mycket om hur du connectar liksom, ekologisk hållbarhet med en islamisk perspektiv. För jag tror att så många, vi som muslimer tenderar till att kanske ibland tänka att ekologi är något annat än vad vi bör se det som. Det handlar inte om att man måste vara från en viss samhällsklass eller man måste ha en viss attribut eller en viss personlighetstyp. Och det handlar inte om att vi på något sätt ska predika på ett sätt att folk inte får lov att leva enligt de principer som Koran och Sunna säger till oss att leva. Jag tror att ibland så har man använt ekologi på ett sätt som har varit lite kanske att folk har känt sig dömda för att de inte agerar på ett visst sätt eller lever på ett sätt där det har blivit liksom någon form av, vad ska man säga, disconnection mellan själva syftet med ekologisk hållbarhet, vilket är väldigt viktigt, men hur det har kommunicerats ut, om du förstår vad jag menar liksom. Så det här är egentligen en reflektion kopplat till din föreläsning, att jag tror att det är väldigt viktigt att vi som muslimer ser det som otroligt viktigt att vi jobbar med ekologisk hållbarhet och att vi grundar det så som du gjorde i din föreläsning på så otroligt pedagogisk och gediget sätt. Vi grundar det i Koran och Sunna, i våra primära källor som muslimer, och att så mycket av hadith och profetiska uttalande hänvisar oss till hållbarhet, och detsamma med så mycket av verser i Koranen hänvisar oss till hållbarhet, och att om vi ska skapa en hållbar samhällsutveckling där vi alla ska vara khalifa Allah, vi ska vara Allahs representanter på jorden, så måste vi bruka den på ett sätt som gör att vi kan passera den och ge efter det vi har här till nästa generation. Och det finns någonting väldigt unikt i alla traditionella kulturer. Om man tittar på samernas kultur, och samerna förenar ju alla oss som skandinavier, eller hur? Vi har samer i Norge, i Sverige, i Finland, även i Ryssland faktiskt. Det är att urfolket, de som är urfolk i våra länder och i våra kulturer, oavsett om det är samerna här i Nord eller om det är urfolket och ursprungsfolket i Australien, Nordamerika, Sydamerika och många andra delar av världen, så lever de väldigt nära till naturen. Och för oss som muslimer, vi vill ju reconnecta oss med fitra, och att då vara nära naturen är också ett sätt att återminna sig själv om
skapelsen. För i den urbana staden så ser vi inte skapelsen lika tydligt, utan det är väldigt mycket mänsklig skapelse, även om allting kommer från Allah. Men den naturliga omkretsen ser vi i naturen, och det är då du blir påmind om att det du äter, det måste du ge tillbaks. Om du hugger ner en träd så måste du så en frö. Och det har vi glömt bort i och med det du säger med kapitalism och materialism och masskonsumism. Så jag tycker det är jätteviktigt att vi går tillbaka till detta, och det är därför vi inom Shifa-institutet pratar om att vi vill främja hälsa ur 5 domän. Psykisk, fysisk, social, psykologisk och det andliga givetvis, och det ekologiska. Och det ekologiska är väldigt viktigt liksom. Som ett sätt, för det handlar inte bara om att äta halal. Det är viktigt att äta halal. Men det är också att det är viktigt att vi har tayyib, vi har khair i det som vi konsumerar halal. För ibland när du går och köper halalkyckling så tänker du, ja, det mår som har slaktat halal rent fiqhmässigt, islamiskt jurisprudensmässigt. Men är det verkligen khair det? Ja, Liksom, det är är det. det fortfarande en kyckling som har blivit uppfödd på ett sätt där den har inte levt i frihet, eller har blivit stoppad med massa liksom, kemiska substanser för att det ska växa snabbare. Så jag vill bara tacka dig, syster Mehwish, för det fantastiska arbete du gör. Vi är väldigt ärade och hedrade att du är med oss, och vi har mycket att lära oss av din engagemang. Så, min fråga vore också, om jag får ställa en fråga, hur tycker du att vi som muslimer ska kunna äga denna frågan? Du har ju visat via det arbete du har gjort nu med Greenpeace, med grön ramadan, vilket är fantastiskt. Och jag rekommenderar också alla syskon, alla systrar och bröder i själva föreläsningen idag, ni lyssnar, kolla på en blogginlägg som syster Mehwish har publicerat och kommer publicera kring grön ramadan via Shifa och ESIP. Du har gjort det på ditt sätt. Hur rekommenderar du oss att fortsätta och använda ekologin kopplat till islam? Har du några rekommendationer på action items? Det er veldig mye man kan gjøre, både på et individuelt liksom, plan, men også som et samfunn. Og det kan både være liksom, koblet til din ibadah, og det kan være koblet til dunya, ikke sant? Så jeg tror liksom, at det første som man kan gjøre, er jo å både ta et dypdykk i Koran og Sunna. For det er ikke en eneste side i Koranen hvor dyr eller natur eller kosmos er liksom nevnt. Og reflektere litt over denne koblingen da, som de har til resten av skapelsen. Så jeg tror at det starter med på en måte, en slags sånn moralsk og spirituell og religiøs overbevisning hos en selv, som kan være en slags drivkraft for endring i samfunnet. Og er det én ting som jeg har lært som en del av Greenpeace, så er det hvor mye makt vi har som enkeltindivider. Hvor mye makt vi kan ha hvis vi mobiliserer. For å gjøre det, så må man på en måte forstå litt hvordan samfunnet fungerer. Og jeg tror også at vi har en plikt da, som troende å ta aktiv del da, i å være med og forme det samfunnet som vi lever i. Både for oss selv, men også spesielt for de kommende generasjonene. Fordi at det er som jeg sa i presentasjonen, det er en amana fra Allah, ikke sant? Så prøv å liksom forstå hvordan vi kan gjøre en endring i samfunnet. Og da kan det være alt fra forbruk. Og vi ser nå, med tanke på alt det som skjer i Gaza, ikke sant, hvor mye makt vi har som forbrukere, boikott og sanksjoner, hvor stor forskjell det faktisk gjør. Hvor er det vi på en måte bruker pengene våre? Det er en av hovedmetodene liksom, å gjøre impact i samfunnet på, da. Og det andre er politisk, ikke sant. Hvordan vi stemmer, politisk påvirkningsarbeid, legger press på politikere. Og vi er jo et prakteksempel, ikke sant, som en organisasjon, Greenpeace, på at det faktisk hjelper. Vi har jo saksøkt staten, og vunnet, faktisk. I en oljenasjon, så er det ganske sånn, for de som ikke forstår, så er det ganske sånn historisk å ha gjort det. Så jeg ville sagt, begynn med det åndelige, og beveg dere ut i samfunnet. Og for å liksom gjenta det jeg sa i stad, bevissthet er halve kampen.
Så bare man er bevisst. Og jeg, av alle mennesker, Staffrola, som sitter her og gir forelesning om dette, har et kjempestort problem med liksom forbruk. Så jeg har tenkt veldig mye denne ramadan over hvordan jeg kan internalisere veldig mye av dette, ikke sant? Så jeg håper det var svar på spørsmålet ditt. Og MashaAllah. veldig fint det du sa om urbefolkningen. Jeg tror det er et kjempevesentlig poeng, fordi at en del av på en måte, urbefolkningen lever jo etter disse prinsippene som vi nå snakker om, ikke sant? Det var en sånn film om samefolket her i Norge, hvor at det er en dame som er ute og plukker multer med barnebarnet sitt, og så har de to bøtter fulle med multer, og så sier barnebarnet «Å, skulle hatt med flere bøtter», og så snur denne bestemoren seg. Jeg fikk gåsehud på hele kroppen og ble veldig sånn rørt av denne scenen. Og da sier denne bestemoren «Nei, vi tar det vi trenger, og så lar vi resten være til de andre». Og som halal, det er jo på en måte et veldig sånn islamsk på en måte, syn på ting, hvis man virkelig reflekterer over det, da. Det var veldig fint det du sa, ja. Beklager, nå går jeg, fortsetter jeg bare. For et utrolig fint svar, og må Allah subhanahu wa ta'ala tillate oss alle å gå i dine fotspor. Og jeg tror virkelig at det finnes ulike sett som vi kan arbeide med dette, og gjøre det både i debatten, hvilket er i det indre, og i zahir, i det ytre, inshallah. Så alle søsken, søster Mehfish, berettet faktisk at vi om Gaza, så nästa vecka, och syster Feiza kommer att berätta om nästa föreläsning, för det är kopplat till det. Och om ni vill engagera, så som syster Feiza sa, så har ni alla resurser i Zoom-chatten, och vi vill gärna jobba med den ekologiska verksamheten ur ett islamiskt perspektiv, och syster Mehbish kommer att leda oss, inshallah. Så join oss gärna. Syster Feiza, ta gärna över till Zakala Khairan. Återigen, stort tack syster Mehwish. Jag tror vi alla tar med oss insikter från denna föreläsningen som vi kommer att bära med oss och ha nytta av, inshallah. Om ni kommer på frågor i efterhand som ni vill ställa till föreläsaren, så får ni jättegärna mejla till oss, så kommer vi att vidarebefordra frågorna till henne. Mejladressen hittar ni på chatten också. Och nästa vecka, missa inte nästa veckans föreläsning, inshallah, söndagen den 7 april, samma tid, då vi träffas igen för att ta del av en föreläsning som Dr. Mujahid Abbasi, ledare för Shifa-institutets medicinska utskott, som kommer att hålla kring temat gaseffekten från en läkares perspektiv. Det låter så intressant, inshallah. Ni som har registrerat er för denna veckans föreläsning behöver inte registrera er på nytt för att delta igen, utan ni kommer få ett nytt mail med Zoom-länk inför nästa veckans föreläsning. För er andra, klicka på länken som finns på chatten för registrering, eller följ våra sociala medier för att få tillgång. Återigen, vi är väldigt glada över att så många av er har visat intresse och vill delta på våra föreläsningar under Ramadan. Detta är verkligen en ära att få möta er alla och dela er denna stund med er. Tack allihopa för att ni har varit med oss idag. Ta hand om er. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.